Det neste nivået, kan du vel kalle det, av trigonometriske ligninger, det er når vi har for eksempel sinus til x inni her en plass, men den står ikke alene på noen side av likhetstegnet. Det første steget da, siden vi er ute etter å isolere x, er egentlig bare å isolere sinus til x i det tilfellet her, og få det alene på den ene siden. Så vi kan jo starte med det, og det er jo bare helt vanlig ligningsløsning. Så lenge du gjør det samme på begge sider, så er stort sett alt godtatt. Så vi kan starte med å trekke fra 2 på begge sider. Da vil vi stå igjen med 3 ganger sinus til x, lik minus 2. Og jeg bør advare på forhånd, det er ikke alltid jeg husker å sette parentes rundt x-en, så ofte så kan jeg bare skrive sinus x på denne måten her. Det betyr akkurat det samme som sinus til x, bare med parentes. Det er når det er flere ting som skal stå inni parentesen, at det er veldig viktig å ha med den. Men jeg skal prøve å være flink på det. Så kan vi dele på 3 på begge sider. Da står vi igjen med sinus til x lik minus 2 tredeler. Og det er veldig viktig å være påpasselig her, og vite at hvis vi ser på enhetssirkeldefinisjonen av sinus og kosinus, så ser vi at begge de to er begrenset mellom minus 1 og 1. For eksempel ser vi at den høyeste verdien sinus kan ta, det er sinus til 90 grader som er rett opp, og da vil den ha en verdi på 1. Og tilsvarende for sinus til 270 grader, da vil den gå rett ned og ha en sinusverdi på minus 1. Så det er greit å ha i tankene at når det står sinus x alene her, så er det veldig viktig at tallet på andre siden ikke er større enn 1 eller mindre enn minus 1. Det er jo heldigvis tilfellet her at vi slipper å tenke på det, fordi tallet her er jo mellom 1 og minus 1, så det er ikke noen stor fare. Men vi vet hvordan vi løser det her nå. Vi tar invers sinus på begge sider. Da vil vi stå igjen med kun x på venstre side. Og vi vil da få sinus invers av minus 2 tredeler på den andre siden. Så la oss få opp en kalkulator som kan regne ut sinus invers til minus 2 tredeler for oss. Så jeg vet ikke om det er noe sånn fortegnsknapp her, så vi kan bare ta minus, da får vi 0 minus 2 tredeler. Det er greit, det er jo minus 0,7. Og passe på at det står på grader, så tar jeg invers sinus av det tallet. Det er litt enklere hvis du har en ordentlig håndholdt kalkulator, selvfølgelig. Men her får vi svaret minus 41,8, cirka. Så vi sier x er sånn cirka lik minus 41,8 grader. Så det som er litt spesielt å merke seg her, det er at minus 41,8 grader, det ligger ikke innenfor 0 og 360. Fordi her er vi i hvert fall ut etter en positiv vinkel, fordi vi regner jo fra 0 og oppover til positiv 360 grader. Men det vi kjenner til er at hvis vi bare tegner en cirka minus 41,8 grader, det blir jo da litt ned, ikke helt 45, men kanskje noe sånn som det her. Det kan se ut som en veldig stygg minus 41,8 grader, kanskje. Nå har alltid problemer med å tegne streker i den vinkelen her. Uansett, det her forhold. Det her ville da være minus 41,8 grader. Men det vi vet er at hvis vi tar et helt omløp rundt hele sirkelen, så vil vi få en vinkel som er i akkurat samme posisjon. Men den går sånn her. Og den vil jo da være positiv, for den går jo forbi fra 0 opp til 90, opp til 180, opp til 270, og så videre bort her. Og den vinkelen, det vil da bare være minus 41,8 grader, pluss 360 grader. Så hvis vi tar 360 og trekker fra 41,8, så vil vi få den vinkelen her, som også har akkurat samme sinusverdi. Og husk, sinusverdien, det er bare lengda vi har gått nedover her, og den er jo minus 2 tredeler. Den er minus 2 tredeler. Det er jo premisset for hele oppgaven. Så
La oss regne ut 360 grader minus 41,8. Vi kan gjøre det på kalkulator. 360 grader minus 41,8. Det er 318,2. Så det vil si at vi får x cirka lik 318,2 grader. Og den faller jo innenfor det intervallet her. Så det er en gyldig løsning. Men så vet vi jo også at på den andre siden her, hvis vi fortsetter bortover her, så vil vi få en ny vinkel som også har samme sinusverdi. Så vi må jo finne den også. Og det finnes jo et par måter å gjøre det her på, sikkert mange flere måter også. Men det vi kan tenke på, det er jo at det her, hvis vi bare ser på det vinkelbeinet her, som jeg har markert i gult, så kan vi jo se på det som en vinkel som fortsetter fra 180 grader. Hvis vi går en vinkel fra 180 grader, og så fortsetter 41,8 grader til, så vil vi jo falle på det vinkelbeinet her, som vil gi en løsning. En annen måte ville jo vært å bruke at sinus til x er lik sinus til 180 grader minus x. Den er jo kjent med, den har du jo også brukt. Og da kan du jo bare gjøre akkurat det samme her, bare at du bytter ut sinus x med sinus til 180 grader minus x. Og siden vi da fant i stad x cirka lik minus 41,8 grader, så vet vi jo da, og da får vi akkurat samme resultat, at hvis vi tar 180 grader, ja, vi kan jo bare skrive det opp, bare sånn at vi har det gjort. Da har vi sinus til 180 grader minus x lik minus 2 tredeler. Da får vi 180 grader minus x lik sinus til minus 2 tredeler, som fremdeles er cirka lik minus 41,8 grader. Da vil vi få x som cirka lik 180 grader pluss 41,8 grader. Og det vil jo være akkurat samme løsninger. Her bare tegnet vi det sånn at det var litt intuitivt, fordi for å få det vinkelbenet her, som vi vet har samme sinusverdi, så tar vi bare og først går 180 grader, og så tar vi og går den vinkelen vi fant i stad enda litt lenger. Det er akkurat det samme som den minus 41,8 grader her. Det er jo akkurat den samme vinkelen som ligger her. Sant? Så det er både en intuitiv og en regneteknisk måte å gjøre det her på. Og det er jo selvfølgelig veldig fint, for da har vi jo et valg. Så 180 pluss 41,8. 8 der, 1, 2, 1 mynte, 2, skal komme der. Så da får vi en ny vinkel som er, ja ok, vi burde ha satt cirka tegn her, siden 41,8 bare er en tilnærming. Men 180 grader pluss 41,8, det er i hvert fall lik 221,8 grader. Så det vil si at vi har funnet de to vinklene, som, husk, de faller innenfor det intervallet her. Så det vil si at x er enten 221,8 grader eller 318,2 grader. Og merk igjen, det her er jo selvfølgelig bare tilnærminger.